Hei, mitt navn Markus Bomann. Jeg 20 år og kommer fra Steinkjer. Det hele startet faktisk her, inn på gutterommet mitt, ut på Sørbestand. Her da starten. Det var min første iPod. Det var den som startet og gjorde at jeg ble inspirert da, til å, innenfor teknologi og gründervirksomhet til å starte opp mitt eget. Når jeg var 12 år så hadde jeg jo en idé, og det jeg tenkte at jeg måtte gjøre da var å kontakte næringsselskap på Steinkjær. Og jeg gjorde noe det da, veldig nervøst, og leverte inn forretningsmodell og alt, og så kom jeg jo på kontoret, og jeg ble jo tatt på alvor. Og de har jo gjort at jeg er i den posisjonen jeg er i dag, og gitt meg veldig gode råd, og etablert et fantastisk kontaktnettverk da. Og det var jo på en måte et springbrett da, til dagens Tech Norway AS da, og PLO AS. PLO var noe så veldig viktig for min del å ta tak i, for det løser flere store samfunnsproblemer. Blant annet det at syke og eldre da, som ikke har muligheten til å dra til en frisør, har ikke noe system for å kunne booke en time hjem. Så det er liksom graden på hvor store samfunnsproblemer vi klarer å løse, så avgjør hvilke ideer vi tar tak i da. Det er veldig viktig å ha gjennomføringskraft. Man kan jo drømme i så mange netter man bare vil. Men klarer man ikke å gjennomføre det, så forblir det kun en drøm. Det er den barrieren man må gjennom om man skal lykkes. Her har jeg jo da diplomet for talentstipendet som jeg vant tidligere i år. Når jeg fikk denne prisen fra banken, så er det en slags verifikasjon på at også de ser at det arbeidet jeg gjør er bra. Og det i seg selv var en veldig stor motivasjon til å fortsette videre. Og etter det så har det skjedd fantastiske ting med selskapene, og banken også vært der til hjelp. Når man står overfor viktige valg, både i livet og også innenfor næringslivet, er det greit å gå seg en tur, lufte tankene litt, sitte igjen med nye inntrykk, naturen. Og da kommer man ofte kanskje også til de klokeste svarene.